Er du en av dem som har vanskeligheter med å holde brunfargen ved like i en hektisk hverdag? Kaster du bort masse verdifull strøm i jakten på den perfekte brunfargen? Bekymringene dine er historie, for nå introduserer vi Solcelarium. Solcelarium er et ultraeffektivt solarium med innebygd solcellepanel, slik at du kan bruke ren solenergi når du vil sole deg. Nå trenger du aldri bekymre deg over skyhøye strømregninger. Nå trenger du bare Solcelarium. Det er dumt å betale for noe du kan få helt gratis. For bare kroner 6.999,99 i din nærmeste solariumsforhandler. Solcelarium. Fungerer kun i direkte sol og kan forårsake pigmentflekker og ondartet hudkreft. Ja, så dette var da altså solcelarium. Hva sier dere da, gutter? Som prosjektleder så kan jo jeg praktisk talt si at dette konseptet virker diametralt og horisontalt relativt pragmatisk og fundamentalt eklatant. Så jeg persiperer inntil premiss til å prorogere proposisjonen ytterligere. Ja vel, betyr det at det er bra? Ja, sikkert. Da er det bare til å kjøre i gang produksjonen. Jeg er sikker på at far er enig. Da tar vi det som et ja, og så går vi videre. Jeg glemte forresten å introdusere den nye representanten for arbeiderne våre. Han sitter der. Ja, hei alle sammen. Hyggelig å treffe dere som sitter på toppen. Jeg heter da Melvin, og arbeider som formann på fabrikken. Kan du føre inn han ingeniøren, Camilla? Det skal bli. Dette er en gammel kompis av meg som heter... Paul. Ja, det stemmer. Han har en patent han vil prøve å selge oss. Ja, og hvordan overbevise en menneske til å kjøpe produkt? Jo, det har vi i årevis gjort ved bruk av reklame og branding. Branding, sier du? Kan jeg få spørre om hva det er for noe? Branding, eller merkevarebygging på norsk, er en viktig del i markedsføring, der vi plasserer produktnavn, logoer og slagord på alle mulige steder, slik at det fester seg i menneskers underbevissthet, noe som til slutt fører til at de kjøper produktene våre, uansett om de trenger dem eller ikke. Det aller beste er å brande i sammenheng med gode opplevelser og gjøre det mot folk som er lette å styre. Og da er jo selvfølgelig fotballkamper et helt enestående sted. Nå er det min tur til å prate. Sorry, beklager, det er bare aids. Skal høre på meg nå. For branding har begynt å miste sin slagkraft. Og fortsetter det soleis, så må vi alle sammen begynne å lete etter jobber. Fysiske jobber. Men det er derfor jeg har skapt en genial løsning. La meg presentere Spetakeliminatoren. Rumpeplugg? Altså, dette er bare den andre halvparten av spetakeliminator-konseptet mitt. Det første og viktige leddet er dette her. Hva sa du? Herregud, mann! Prøver å ta livet av far? Hysj, hør her. Dette støysignalet skal kringkastes i alle reklamepausene. Både på fjernsyn og på datanettet. Og det eneste som kan eliminere spetakkelet er... Den der. Briljant! Eksemplarisk! Genial! Seriøst? Altså, hva med folk som lider av epilepsi da, for eksempel? Sånn som han der. Jaså, hva sier du, Ernulf? Hadde du kjøpt dette produktet? Ja, jeg hadde vel fint blitt nødt til det. Neste gang kan det bety døden for meg. Så bra. Ja, og signalet framkaller faktisk også hodepine og så migrene. Sånn i forhold til de andre produkter deres. Ja, nå snakker vi branding. Men er det lov, da? Ja, så jeg må bare beklage på vegne av lillebror her, altså. Han vet liksom ikke når han skal holde kjeften sin, han. Lille Rune, lille barnslige, umodne, feite, teite, tjukke, rare Rune Pune. Unnskyld meg, er det noen som vil ha en kopp kaffe eller noe? Nei takk. Nei takk, det går fint det. Kanskje noen vil ha te? Camilla, dette er et viktig konsern, ikke noe syforening. Så med mindre du har tenkt å bruke den der munnen din til noe nøttig. Hva mener du? Herregud, for en imbisil. Ja, feit er det også. Men du, Per. Paul, Ja, men hva med produksjonskostnadene? produserer jeg noe her i Norge, så snakker jeg kanskje 160-170 kroner per enhet, jeg vet ikke. For dyrt. Noe forslag, Edgar?
Nei, altså, jeg mener at vi bør prøve å ordne... 13 kroner? Jeg skulle ønske at mine egne barn var like produktive. Ja, dette blir det salt i grauten av. Men du, Paul. Pål. Ja, hold kjeft da, og fortell litt mer om designet på patentene. Vel, hun er ikke akkurat skapt med de mest slitesterke materialer, men hun ser nå i alle fall ganske flott ut, da, jeg vet ikke. Ja, helt enig. Blank og fin, sånn som folk liker det. Å nei! Fabelaktig. Hva? Hva? Ja, jeg er voluminøst dupert. Ja. Ja, jeg er veldig imponert også. Siden den går så fort i stykker, så kan vi bare doble prisen og fortelle kundene at den inneholder et fint maskineri som man må være forsiktig med. Eller hva sier du, Edgar? Hæ? Jo da. Toppers! Da kjører du full prioritet på produksjonen. Du tømmer pensjonskontoen til de ansatte, slik at du får 300% ekstra til markedsføringen. Å, i helvete så mye salt det blir i denne grauten, da! All right, da setter vi i gang! Yeah! Unnskyld meg altså, men kan jeg bare få lov til å spørre om en bitte liten ting? All right, fort deg da. Har det rablet helt fullstendig for dere? Ja, kanskje litt. Fy faen altså, hat forbrukersamfunn der folk blir lurt til å kjøpe ubrukelig drit som den der. Altså, det er jo som å lage vaksiner som folk blir syke av, bare for å selge medisiner etterpå. Altså, hvem faen er det som driver med sånt da? Ja, altså, har du en bedre idé, så vær så god. Takk som byr. Skal vi se her da. Ja, inni denne esken så har jeg en oppfinnelse som kan skape rent vann og elektrisitet av vanlig søppel. Det betyr helt gratis energi og... Gratis? Ikke interessert. Hva? Du sa gratis. Helt gratis. Ja, hva tror du skjer hvis folk ikke trenger å betale for tingene? Da blir folk glad. Da mister vi profitt. Og når vi mister profitt, så mister vi lønn. Og når vi mister lønn, så mister vi eiendelene våre. Og når vi har mistet eiendelene våre, da har vi mistet... Da kan vi like bare Alt vi har er en liten jordklode som vi burde lære oss å dele, i stedet for å lokke frem grådigheten i hverandre på grunn av noen papirlapper og fiktive nummer. Grådigheten. Nå skal du høre litt grann på meg, du gutten min. Verden er et ondskapsfullt sted. Og derfor er det viktig med mennesker som oss, som kan stå frem som forbilde for deg, som kan inspirere deg til å gjøre deres aller beste for å kunne leve fullkomne liv. Bankene våre hjelper deg med å få råd til hus og hytter og biler og båter og helt deg ønsker deg. Arbeidsplassene vi skaper hjelper deg med å betale tilbake gjelda, og da slipper deg å kjede deg, og slipper å tenke for mye på all ondskapen rundt deg. Det er ikke snakk om grådighet, det er snakk om menneskelighet. Og selv om dette systemet til slutt kommer til å drive hele verden inn i Ragnarok, så får det bare være. For jeg får det jeg vil ha, og dekk får det dekk vil ha. Dekk får jobber og krimsen krams, og jeg får ubrukelige mengder med penger. Alle vinner. Ja, du har vel egentlig rett. Personlig så tror jeg de som tar førstepremien i dette kronespillet er over 8 millioner små barn som dør av fattigdom hvert eneste år. Men er ikke de negere, da? Hva? Herr far har talt, og da holder vi andre munn. Jawohl. Med det sagt så tar jeg den svære kjeften min med meg til avisene, som kommer til å bli veldig interessert i å høre om hva vi har snakket om her i dag. Jeg skal vise deg hva avisen er interessert i. Vær så god.
Hæ? Ja, men hva i helvete er det du driver med du, da? Se hva han gjorde med lillebroren min! Legg ned våpenet! Nå! Hva? Nei, dette er en misforståelse. Jeg vet ikke hva det ordet betyr! Nei! Hva faen ikke med meg? Kom an her. Kom an. Se på han! Hjelp meg. Han stritter imot. Ta! Kom nu, herre. Stikker han her? Du er ikke bred og lenger nå. Jeg kan ikke for at jeg har en liten kukmann. Syken den lille kuken. Gæren fyr, ass! Men vi burde vel formodentlig svabbe fragmentene nedunder tapetseriet hersteds. Det har jeg allerede tatt hånd om. Se her. Supert! Men nå må vi videre. Takk for patenten, Pedro. Per! Nei, Pål! Jeg kan ikke føle kroppen min. Au. Ja, men Rune, da. Nå må du være litt teamplayer. Men hva gjør vi med oppfinnelsen til han der Melvin, da? Nei, nå tar vi patent på den, så da kan ingen andre bruke den. Men nå konsentrerer vi oss heller om spetakkeleliminatoren til Pontius. Men jeg heter jo Pål! Jeg kontemplerer over at merkenavnet på salgsartikkelen er deterministisk tilnærmet og hva er det ordet nå igjen? Og jo, teit. Og kanskje en anelse pretensiøs. Ja, altså, spetakkeleliminator har liksom ikke helt riktig klang. Det burde heller være noe på amerikansk. Helst med bokstavene X og Z i seg. Sånn som ungdommen liker. Jeg tror jeg begynner på reklamefilmen med en gang, jeg. Å, fy faen, ass! Hva skjer da? LOL! Ja, men herregud, har du ikke kjøpt Noisefix? Noisefix? Hva pokker er det, da? Jaså, her var det liv! Han vet ikke hva Noisefix er. Nei, er det sant? Hei, Larsen, kom bort her da! Mannfolket har ikke Noisefix! Nei, det kan jo ikke være sant! Ja, men det er jo sant! Kanskje han er fattig? Nei da, jeg tror han bare er litt dum, ja. Ikke skill deg ut! Kjøp Noisefix du også! Noisefix! Du må ha den! Ja, du må liksom bare det, ass!